I oppgave B har vi følgende funksjon. Tredje kvadratrota av x pluss y. Når vi nå skal derivere denne funksjonen med hensyn på x og deretter med hensyn på y, så legg merke til at denne her ber om kjerne. Først så kan vi omskrive kvadratrota som en potens. Det blir x pluss y opphøyd i en tredjedel. Ok, men hvis vi deriverer denne kjernen her med hensyn på x, x blir 1, y blir 0. Hvis vi deriverer denne kjernen her med hensyn på y, så blir x 0 og y blir 1. Og vi vet at kjerneregelen, så skal du gange den ytre funksjonen med kjernen, den deriverte av kjernen. Men den deriverte av kjernen er 1 her. Så her er det egentlig den indre, den ytre, f av x er lik den deriverte av den ytre funksjonen. Så vi har del f, del x er da lik. Og husk at dette her kan vi da skrive som u i en tredjedel, hvor u er x pluss y, men vi vet at den deriverte av kjerne 1 her. Så vi har da del g, del u, ganger del u, del x, men den er 1. For den deriverte av x pluss y, det er 1. Så da får vi del u av u i en tredjedel. Og da vet vi det at da skal vi gange med en tredjedel u, og så skal vi trekke fra minus 1. Men det blir minus 2 tredjedel. Når du tar en tredjedel minus 1, det blir minus 2 tredjedel. Sett inn igjen da for x, y, så får vi en tredjedel x pluss y minus 2 tredjedel, sånn. Legg merke til at denne funksjonen her, den er symmetrisk med hensyn på x og y. Det vil si om vi kunne bytte x'en med y'en og y'en med x'en, så den deriverte av hensyn på, med hensyn på y er lik den deriverte av med hensyn på x. Så del f del y er lik del f del x, som er lik en tredjedel x pluss y minus 2 tredjedel, sånn. Og det, for å forklare det en gang til, hvis du bytter rollen til x til å være y, og y til å være x, så er det ingen endring på funksjonen. Den er symmetrisk, og dermed så vet vi at den deriverte av den ene variabelen er lik den deriverte av den andre. Ok, når vi nå skal finne stigningstallene, så setter vi inn del f, del x i punktet 1, 1, er da lik del f, del y i punktet 1, 1, de har nødt til å være lik. Siden de er da lik, så setter vi inn da 1 pluss 1, sånn her, i minus 2 tredjedel. Som blir lik, hva for noe? Jo, det blir 1 tredjedel. Minustallet betyr 1 dele på. Og 2 tredjedeler, det er det samme som tredje kvadratrota av 1 pluss 1, som er 2 i annen. Som er da lik 1 tredjedel, 1 tredje kvadratrot av 4. Der. Så stigningen er den samme i begge retninger.